morgen, det er Kåre i dag. Jeg tenkte jeg skulle snakke litt om muskel- og skjelettplager. Jeg har jo selv hatt dette en periode i livet, men i dag er jeg mye bedre. Jeg skal ikke gå så mye inn på mine personlige ting, men jeg kan i hvert fall si hva som virket på meg. For det første så er det helheten som er viktig. Man kan ikke begynne å behandle bare manipulere ledd, for eksempel. Man må jobbe med alt. Man må jobbe med stress, få ned det, forventningspresse. Man må trene, drive med fysisk aktivitet, koordinasjonsøvelser, man må ut og bevege seg. Å snakke om følelser, for eksempel for de som trenger det, er jo veldig viktig, for all frustrasjon setter seg i muskulaturen, og sånn da medfører stivhet. Og ofte så låser jo leddet seg etter hvert hvis man ikke får bearbeidet den stivheten. Det er mange meninger om dette i helsevesenet. Legene motarbeider jo kiropraktikk, det har de gjort i alle år, og holder på med det enda. De selv har jo ikke så mye greie på rygg og sånne plager som kiropraktoren har, men det er jo en profesjonskamp, det er jo ikke til å legge skjul på. Med legene som har alliert seg med fysioterapeutene og manuellterapeuter og psykomotorikere, ikke sant? Altså, de får jo de fordeler av også legene med det samarbeidet og den alliansen. Kiropraktorene står jo ofte på sidelinjen om å kjempe sin egen kamp. Men det er jo flere som har gjort dette gjennom mange år, men de sliter seg ut på det. Nå får vi jo etter hvert en utdanning i Norge for kiropraktorer, og det tror jeg vil være løsningen på det. Eller løsning, altså at kiropraktorene kommer mer fram i helsevesenet som en viktig del av alt det andre. Det er helt nødvendig. Men det er så mye uvitenhet rundt dette her, og mange leger sier at kiropraktikk er skadelig, og at det ikke er forskning på det, og så videre, men det er det jo. Hvis du går til andre land, så er det masse forskning på kiropraktikk, og at det virker. Min vei gjennom helsevesenet, eller i forhold til behandlere, har jo vært, nå har jeg fått prøve å ta alt på frikort type 2, for akkurat nå trenger jeg det. Det er en lang, lang vandring mellom ulike fysioterapeuter, manuellterapeuter, for å få alt på frikortet, for å få det dekket. Men det jeg da ender opp igjen, det er hos kiropraktoren som egentlig løser problemet med en gang. De andre gjør kanskje en bitteliten bit. Akupunktur kan jo virke. Det har virket på meg faktisk, men det er ikke nok. Du må også manipulere leddene. Det er ikke nok med bare nåler. Og jeg har hatt fysioterapiperioder, altså jeg har prøvd offentlig helsevesen på frikort, men det er egentlig bare bortkastede penger, for du får nesten ikke noe hjelp til å få tatt på kroppen og få gjort noe med ordentlige plagene. For mange fysioterapeuter i dag, de vil jo ikke ta på pasientene nesten. De setter jo på treningsprogrammer og så videre. Det er jo helt galt. Så det har endt opp med privat massasje, som jeg har betalt 600 kroner for. Det er jo kjempebra massasje, og det virker ordentlig. Det tar ned i disse muskelknutene og får gjort noe med problematikken. Og da trenger jeg ikke gå så ofte til kiropraktor når disse tingene er i orden, ikke sant? Så alt henger sammen. Så det jeg på en måte sier at i dag burde man hatt et sånt tverrfaglig behandlingssted. Også hvor kiropraktorene, at pasienter får dekket kiropraktisk behandling på frikort type 2 for eksempel, eller frikort type 1. For eksempel maks 4 behandlinger per måned for de som trenger mye behandlinger. Resten kan de dekke ved egen lommebok. Det er bare sånn at det ikke skal skli ut og bli veldig for mye behandlinger. Så det må jo være en grense på det. Og det at det skal være en fysioterapeut ansatt på det stedet, for eksempel, som kan jobbe med muskulatur og triggerpunkter og sånne ting. Meditasjon, for eksempel. Rosenterapi er jo fin for mange. Altså, jobbe med hele pasienten, jobbe med følelsene. Det kan også være en psykolog som er ansatt der, som jobber med disse tingene. Som da er begrenset til enkelte ting, da. Man kan jo ikke begynne å jobbe med alt for mye heller. Så det må jo være en grense. Men det jeg ser min vei, har vært hos over 10 fysioterapeuter for å få dekket på frikortet. Nesten ingen av dem har vært brukende. Dette er jo veldig dyrt for samfunnet, for de får jo tilskudd av dem. Fysioterapeuter får jo, da får du på frikortet. Manuellterapeuter får du på frikortet, men hvorfor ikke hos kiropraktor? Så her må mye gjøres, så i stedet for at du har masse løse ting, naprapater her, og så videre. Det er jo mange som jobber med dette i samfunnet, så må det på en måte altså struktureres inn, slik at man begynner å jobbe med helheten. Men jeg ser, som jeg sa i sted, at kiropraktikk må du ha med, for det er helt sentralt. Kiropraktorene er dyktige på mange ting. 6 års utdanning, universitetsutdanning.
Og ja, altså legene må begynne å lese litteratur om kiropraktikk, ikke lese litteratur som forsterker de oppfatningene de har fra før. Det er helt nødvendig. Dette er ikke kvakksalveri, men det er medisin på lik linje som det de selv holder på med. Det er ikke rart at en kiropraktisk behandling nå koster borti 400 kroner hos enkelte. Det er jo fordi at de får jo ikke noe tilskudd sånn som legene får. De får maks 50 kroner per pasient, og da må de jo ta en del betalt per time. Noen sier jo at det er å knekke ledd. Det er jo ikke det det er. Men det er klart, skal kiropraktoren tjene nok penger, så har han nødt for å strukturere den tiden. Han kan ikke bruke mer enn 15 minutter per pasient, 20 minutter, for å i det hele tatt få nok penger inn på en time. Det er jo ikke vanskelig å forstå. Så da må det begrenses til de viktigste tingene, og det han eller hun da gjør, er jo å mobilisere leddene slik at de får tilbake bevegeligheten, og muskulaturen slapper av. Men man må da jobbe med helhetene, som jeg sier, er jo viktig nå fremover. Så her er politikere veldig mye å gjøre, og de skal ikke høre på alle disse legene når det gjelder dette. Jeg mener folk som har muskel- og skjelettplager skal gå til kiropraktoren, få utredet det ordentlig, ta med MR-bilder, røntgenbilder, CT-bilder, for de er eksperter på å se. Dette er kanskje mye flinkere enn legen også når det gjelder ledd. For eksempel hvis du har et hofteproblem, et eller annet med leddet som gjør at det går dårlig, og så blir man da satt på utredning. Og synsterapeut og så videre, og det koster masse penger. Det blir en kjempepapirmølle for å få utrettet et problem pasienten har. Mitt råd da er å gå direkte til kiropraktoren med de bildene. Kiropraktoren kan henvise deg til disse undersøkelsene, og du får en veldig rask diagnose, eller du får en diagnose basert på det, blant annet om det kan operere, om det anbefales å operere det, eller om kroppen skal reparere det selv, eller om det skal kombineres med en kiropraktiske behandlinger, og så videre, og så videre, eller andre behandlinger, behandlere, som de samarbeider med. Legene kan jo mye mindre om dette, for de har jo kun 3 måneder omtrent av dette i sin opplæring eller utdanning. Kiropraktorene har jo 5 år pluss da 1 år med utplassering etterpå, så de kan jo mye mer. Hofteproblem, bevegelsesproblemer, gå til kiropraktoren, få stilt en diagnose og se om dette skal dette opereres eller ikke. Altså, sånne ting er viktig. Begynne den riktige enden. Så kan man heller gå til legen senere da, eventuelt hvis du skal ha noen medisiner, noen smertestillende eller noe sånt noe, eller for det er min erfaring, nå har ikke jeg disse tingene, men jeg sier, det er helt sentralt. Man begynner de riktige stedene, og lære av egne opplevelser, ofte lurt. Hva slags erfaringer har man gjort rundt disse tingene? Men hvis folk sier til deg, ikke bruk kiropraktikk eller noe sånt noe, så ville jeg sagt til vedkommende der, hvis det var en fysioterapeut eller en manuell terapeut eller noe sånt, beklager, men jeg hadde sagt at kiropraktoren kan dette mye bedre enn deg, ja. Men da hadde han kanskje ikke hatt det mer i timene sine da. Så det er en profesjonskamp, og det er jo lett at pasientene blir dratt inn i denne kampen. Så politikere, nå må dere begynne å gjøre noe slik at det kan bli en helhetlig behandling rundt alle pasientene rundt disse tingene her. Om man da jobber med mange, mange ting i samfunnet, hvis man begynner å se på hele greiene som er rundt alle menneskene, hva som gjør at de ikke har det bra, er de ulykkelige, er de stresset, er det et pengejag, har de frihet, altså mye, mye mer kan sies. For alt dette her henger sammen, og det kan også ha med hele samfunnsutviklingen vår å gjøre, og at vi stiller alt for store krav. Så det kan jo skrives bøker om det, men nå har jeg på en måte sagt noe av hva jeg selv har ført. Men hvis man skal da gå gjennom 10 ulike fysioterapeuter for å endelig finne en som tør å ta i, eller som orker å ta i pasienten sin, og gjøre noe med problemene, og sånn har jeg gjort, og så har jeg endt opp igjen, tilbake igjen til kiropraktoren. Jeg har brukt hele tiden, men jeg ser jo da at det er jo vedkommende som kan disse tingene ordentlig, som kan dette best. Så men jeg ser denne profesjonskampen, og man blir ikke anbefalt om ikke gå, og så videre, og så videre. Så det har endt opp med 2 dyktige fysioterapeuter igjen som hjelper meg, og nå har jeg nesten ikke plage lenger. Men det har vært takket være fordi jeg har vært villig til å gå rundt og lete, men det er, å ha dette på frikortet, og at det nesten ikke virker, det er bare bortkastede penger. Det var mange ord på kort tid. Så nå håper jeg det skjer en fortgang med dette her, og
at det kan bli billigere for alle å gå til kiropraktor for eksempel, hvis de da får dekket mer, sånn som legen gjør, og at kiropraktoren da får mulighet til å bruke mer tid rundt den enkelte pasient. Det er jo helt sentralt. Også for å kunne klare å overleve økonomisk. Det var noen ord i dag, ja.